Matteundervisningen på norske skoler er altfor teksttung og komplisert. Den tar ikke hensyn til hjernens biologi og hvordan vi tilegner oss kunnskap. Barna må forholde seg til mye mer enn matematikk. Mange av oppgavene krever gode lesekunnskaper, og barn må kanskje forholde seg til ord de aldri har hørt før. De må også forstå figurer og illustrasjoner, og forholde seg til mange ulike farger på hver side. Når arbeidsminnet overbelastes på denne måten, så er det ikke merkelig at mange barn synes at matematikk er vanskelig. Og alt dette her, før de helt tatt kommer til problemet de skal løse. Ifølge den siste PISA-undersøkelsen ligger hele 31% av ungdommene våre på det laveste nivået i matematikk. Nivået har faktisk aldri vært lavere siden vi begynte å måle, så det er all grunn til å være bekymret. Jeg har en elev som tar privattimer med meg fordi han ikke får store nok utfordringer på skolen. Når vi ser på øveoppgaver til nasjonale prøver, blir jeg vippet av pinnen. Her er et eksempel. Diagrammet viser befolkningsveksten i 4 kommuner i 2018 og 2019. I hvilke kommuner har befolkningsveksten økt, og i hvilke kommuner har den minket? Min elev hadde store problemer med denne oppgaven, selv om han både er veldig flink til å lese og regne. Han visste ikke hva befolkningsvekst var, det var et helt fremmed ord, og var også veldig usikker på hva kommune var. Så bare der ble han veldig, veldig usikker i hvordan han skulle gripe dette an, og hvordan han skulle forstå de to figurene under, altså en tabell og en illustrasjon. Og så begynte vi å se på det, og det var jo veldig mye å forholde seg til her, og ha på en måte orden på 4 kommuner samtidig, 2 årstall, og så skal du veksle mellom en figur med søyler og en tabell hvor du skal krysse enten i venstre eller høyre kolonne. Og han klarte absolutt ikke denne oppgaven alene, og jeg tenker at det er veldig stor risiko for at nesten ingen barn klarer dette her, for det krever enormt av arbeidsminnet, og i tillegg så sitter du da og lurer på hva ordene betyr. Så kan vi jo lure på hvor mye av dette her er egentlig matematikk. Vi kan jo på en måte heller se at dette her er et uttrykk for at man vil at elevene skal klare å resonere seg fram og løse problemer og hente inn informasjon og tenke selv. Men det jeg frykter at i stedet skjer, det er at mange elever aldri har fått grunnkunnskapene de trenger for å løse disse oppgavene før de står overfor dem. Og da føler de seg mislykka og mister motivasjonen. Dette var uoverkommelig for min elev, som både er flink til å lese og regne. Hvordan blir det da for barn som sliter med lesing, matte eller har lav arbeidsminnekapasitet? Det er lett å se for seg at mange faller fra, fordi de ikke får trent inn grunnleggende ferdigheter før de må løse mer avanserte oppgaver. Jeg har også privatundervisning i Forskerfabrikken med mange svake elever i matematikk. Og det som er gjennomgående for alle sammen, det er at de ikke har fått automatisert grunnleggende regneferdigheter og sliter med det i møte med mer vanskelige oppgaver. Denne problemstillingen jobber vi med hver dag i Forskerfabrikken. Derfor har jeg laget mattehefter i Forskerfabrikken. De er i svart-hvitt uten unødige figurer, og vi introduserer én utfordring om gangen, slik at barn får tid til å øve før vi går videre. Og heftene er lagt opp slik at barna øver over flere dager. Da får hjernen søvn mellom hver økt, og det er viktig for at kunnskap skal feste seg. Del gjerne dine erfaringer i kommentarfeltet hvis du vil bidra til å utvikle pedagogikk som spiller på lag med hjernen. Trykk her dersom du ønsker noen råd om hvordan du kan hjelpe ditt barn med matte. Liker du denne videoen og vil vite mer om forskning på læring og barns utvikling? Da bør du følge oss.